Du sa du opp I NRK for å lage den podcasten her. Altså, du, ja, det dette jobben din nå, podcasten? Ja, det 100% liksom. Fordi dere gikk inn I NRK litt før jeg... Eller jeg visste jo at jeg skulle ut til NRK. Ja. Jeg visste liksom innerst inn at det her kommer ikke til å gå veien. For vi gikk jo til NRK fordi at du var der. Ja. Vi vil tilbake til Wolfgang. Jeg visste innerst inn at han skulle ut. Så. Ja. Mure frigjort noen midler her. Vi fikk garanti I kontrakten så at Wolfgang her når dere kommer. Så hadde de lurt oss da, fordi han skulle ut litt etterpå. Nei, det var... Jeg sluttet I juni, men jeg skjønte vel... Altså, jeg skjønte helt siden starten jeg startet utenfor at det kommer til å bli et problem på et eller annet tidspunkt. Og så ble det som en sånn... Jeg tror covid gjorde at mange glemte det, og så var det ganske usynlig. Jeg drev liksom... Jeg snakket ikke med, altså jeg gikk jo rundt på NRK uten, altså visse veier, altså det var ganske ekstremt, altså fordi jeg ville ikke ha noe som helst snakk om podcasten på NRK-huset. For jeg var redd for at det på en måte var sånn, har du sett podden til Wolfgang, og så snakker han med henne, og så går det til en sjef, så bare sånn, ja, men gjør han det utenfor NRK, og så setter jeg I gang en smørje da. Mm. Så jeg bare var sånn, hver gang noen nevnte det eller snakket om det, så bare bytte jeg tema en gang. Jeg vil ikke ha noe snakk om det, og så gikk jeg egentlig for meg selv I NRK nesten et helt år. Jeg gikk I visse trappoppganger hvilket jeg møtte folk og jeg satt meg aldri I kantina jeg bare styrte under alt av NRK-folk og mellomledere det ble det paranoid fakt, ja, ja, ja. Ja, men jeg visste at på en måte var et slags tidsspørsmål før det var et, med en gang så ble det litt trøbbel da spesielt når jeg drakk meg full med han der Martin Daniel I CLMD, ikke sant? Tømte en kognak her ikke sant? Så bra ut når jeg skal drive og liste CLMD-låter uka etter da den tar jeg, den skjønner jeg det var ikke så spesielt lur og så det sånn der det klassisk NRK K-stil egentlig ja. Ja. Aldri vært spilt med CLMD det var faktisk jævlig mye CLMD det året der og det har vært Og så var det masse nye ledere om strukturering, og så ble det sånn, den saken døde litt ut, og så kom covid, og så var det en veldig sånn vag forståelse at du kunne holde på litt, men jeg måtte miste radioprogrammene mine da. Ja. Og da tenkte kanskje de som jeg forhandlet med, da, sånn, for jeg visste at den kunne komme opp som et slags alternativ, så okay, hvis den kommer opp, så bare tar jeg bort radioprogrammene. Mm. Og så la som det kjempekjipt. Mm. Jeg tenkte sånn, det var kjipt å miste radioprogrammene, det jeg var veldig glad I det. Men det var sånn, dette her, tilbake til det vi snakket om I sted, lager dette her, altså, hvor mange år så hørte på det I starten, 400-500 stykker eller noen, ga så mye mer glede og selvfølelse og selvtillit enn å sitte og lage fredagsshow. Jeg hatet meg selv. Men det, jeg synes jo dette, altså sånn, og det jo på et generelt grunnlag da, at hvis man, at du først fikk muligheten til det, men også tok steget, er jo veldig bra, og flere burde liksom gjøre det. Altså sånn. Så, for det er jo passion det handler om, og lidenskap, ja. Så det synes jeg, og et leap of faith, som vi kaller det I skuespillbransjen, der jeg jobber 40%, at man må faen meg gjøre det. Så det jo... Men altså, det var aldri sånn at jeg gikk aldri ut I det. Det var jo en sånn... en artikkel som kritiserte at jeg hadde strings inn I NRK, altså jeg var fast ansatt og gjorde det her, det var en sånn liten sånn nisjeavis, Dagen tror jeg det var Dagen, noe jeg husker ikke og da begynte liksom etikkredaktøren, og da begynte de liksom å spinne og da skjønte jeg, ok, nå kommer det en runde til fordi dette har bare ligget litt om dødt en stund og da hadde jeg gønnet litt på for å tøye strikken og se hvor mye kan jeg liksom holde på å eksponere dette her mens jeg jobber I NRK og da tok jeg bare regnet bare sånn, kommer det her til å gå rundt liksom, hvis jeg slutter nå, og da På det tidspunktet sa jeg, ok, det her kan faktisk gå. Det her kan gå, så sjekket litt rundt, og det sånn, YouTube gikk bra, jeg kan putte på reklame. Ok, men da tror jeg på en måte, da snakker jeg bare med NRK, og så vet jeg på en måte at hvis det går, ikke blir noe I potten der, så det ikke noe problem for meg å slutte. Så det var jo, det var ikke det at jeg sa opp, ikke tjente penger I ett år, det hadde vært jævlig gutsig. Jeg skulle ikke sånn ønske at det var kanskje for story, enn at jeg bare sånn, fuck NRK, det gidder jeg ikke. Og så bare lage podcast som ingen hører på, så blir det hadde vært gøy, men jeg visste liksom, det tidspunktet at jeg skulle slutte at da kunne det her fly da. Mm.